står den på. Man ser jo kanskje lovbøtta. Går det å lade den underveis, eller? Nei. Men altså, i går var ikke det lyd, og i går var jeg, altså nå sjekket jeg på sikkerhet at denne her går på. Jeg tror ikke hva det er. Nei, vi må ha feedback. Altså, systemer uten feedback, sånn som vi har her, vil aldri virke. Det er garantert. Altså, jeg måtte ha hatt en skjerm ved siden av kameraet, som viste at kameraet tok opp, og så en sånn stolpe ved siden av, som viste at lyden var der. Da hadde det funket. Men sånn som det er nå, så vil det aldri funke hver eneste gang, altså. Og spesielt når du har fordel, så er det så mye annet man skal tenke på, så det der blir jo bare en sånn ekstra venstrehåndsting. Ok, vi skal lage et rutesystem. I fjor så holdt vi litt på med sånne flybestillinger, så vi laget da noe som lignet på det SAS og Norwegian har. Helt komplett med alle mulige ruter og komme til København via Bergen og Oslo og Trondheim. Og vi viste alle alternativene. Og summerte priser for de forskjellige rutene og sånne ting. Det var selvfølgelig et enkelt system, men det var et komplett system. Det vi skal gjøre her da, det er litt enklere. Vi har et enkelt bussrutenett her. Og tidene det tar å kjøre buss er ført på her i minutter. Og så har vi en rutetabell som sier egentlig at bussen går hver halve time. Vi bruker sentrum som hub. Vi må altså skifte buss her om vi skal videre. Minuttene tar kjøre hver rute påført kartet. Rutearbeidet er beskrevet i en tabell. Et utsnitt av denne er vist til venstre. Hver post viser hvor bussen kjører fra og hvor den kjører til. Avgangstiden er deklarert som en date. Ok. Første spørsmål. Når går bussen uten overgang? Vi oppgir fra. Vi oppgir til. Så vi må lage en komboboks for det. Og vi har jo fra stedene der og til stedene der. Vi må bare gi på distinkt for å få den til å være funke. Greit nok. Nå går neste buss. Vi definerer neste buss som den som går etter nåtidspunktet som finnes ved nå. Ok? Så hvis klokken er 7:25, og vi skal fra sentrum til stadion, så er det 7:30 som er alternativet. Det er veldig lurt når man skal løse en sånn oppgave å tenke gjennom noen eksempler først. Hvis vi skal fra Haugen til sentrum, og klokken er 7:05, så er neste, den når vi ikke, for klokken er 7:05, den når vi 7:30. Ok. Her skal vi kun se for ruta til og fra sentrum. Avgangs- og ankomsttid skal oppgis. Programmer denne knappen. Ok, avgangstid finner vi her. Ankomsttid finner vi ved å få vite tiden. Så vi må åpenbart tenke oss en tabell hvor disse her tidene ligger her. Vi kan selvfølgelig programmere inn tidene, men det er enklest å lage en tabell. Vi kunne selvfølgelig lagt det inn her, men da blir det veldig mye unødvendig da, for da må vi legge det inn på hver, sant? Altså, sentrum, ja, ja. Ideelt sett så burde du legge inn rutetiden her. Hvorfor det? For rutetiden kan variere med rushtrafikken. Altså den tiden det tar å kjøre bussen. Men det står ikke noe om det i oppgaven. Men hvis du skulle lage noe for et busselskap, så kunne du hatt rutetid her, og så, ja, men da må du legge inn mange steder, ja. Men her klokken 7:30, så kan du si at det tar 30 minutter, og her klokken 7 kan du si det tar 25 minutter, sant? For da kan du få rushtid. Men det skal vi glemme. Vi må bare lage en liten tabell som sier at stadion sentrum 25 minutter, sentrum ytrebygda 70 minutter, og så videre. Det her fikser vi lett. Ja, vi legger den ned, og så må vi kopiere. Verden er enklere enn det. Det. Ja, vi deleter den. Vi trenger ikke den. Vi trenger heller ikke et journalsystem i denne oppgaven her. Og vi trenger ikke den heller. Ok. Create table design.
rutetabell, den hadde fra tekst til tekst avgang tid date. Men ikke det vi hadde i den. Fra til avgang. Ja, vi kunne kanskje kalle den avgang siden vi har kalt den oppgaven. Greit, da legger vi den ned. Og den skal hette rutetabell. Og vi skal ikke ha noe primary key. Greit, da har vi lagt den. Så skal vi lage den andre tabellen, som er tider, sted 1, tekst, sted 2, tekst. Hvorfor kaller jeg ikke det fra til? Jo, for den tiden er uavhengig av hvilken vei vi kjører, sånn som vi har definert oppgaven. Og det er en integer. Ja, og vi kaller den tider. Og heller ikke en primary key. Ok, rutetabell. Hva heter disse stedene våre? De heter... se der, fotografer. Det var ganske smart, altså. Verden går fremover. Det var lurt da nå. Bortsett fra at når jeg gjør sånn, så ser jeg jo ikke en dritt. Så jeg må gjøre sånn. Fra Haugen til sentrum. Og så vi tar vel kopi av den, hva? Så vi bare lager inn noen enkle her. 7, 30, 8, 8, 30. Vi bare har nok data til at vi begynner noenlunde. Og så er det neste er fra Haugen, fra stadion til sentrum. Til sentrum, og den går klokken 7. Og så sier vi at den går klokken 8 da. Går ikke så ofte til den veien. Klokken 9 skal vi se. Vi kan ta omvendt. Vi kan ta sentrum til stadion. Bare ha noen eksempler her. Og den går klokken 7. Og så går det klokken 8. Og så har vi, det var sentrum, stadion, sentrum, Haugen, Ytterbygda sentrum. Der går det en buss klokken 7. Og, jeg må ha kolon da. Og så går det en buss klokken 9. Det er en lite buss til Ytterbygda. Og så tar vi motsatt vei. Sentrum. Ja, nei, det stemmer ikke helt. Vi ser, det er klokken 10. Man må ha god tid der, for det er 70 minutter. Så det er som det tar å kjøre dit. Så vi har over en time, og da går det en buss klokken 08.30. Ja, det er det eneste som går til. Da har vi en del ruter, men forslag er alt via sentrum, sant? Men det er bare oppgave 1. Greit. Da legger vi den ned. Og så var det disse tidene, og der står det der, stadion sentrum. Den bruker 25 minutter. Uavhengig av hvilken vei vi kjører, og uavhengig av tid på døgnet. Og så var det sentrum Haugen. 20 minutter. Og sentrum skolen. 30 minutter. Yes, da har vi alle tiden også.
sier vi det. Da kan vi begynne å lage program. Og nå skal vi lage oppgave 1. Formdesign. Og da skulle vi ha, som i grensnittet sa her, fra til. Så vi... Toskete versjonen. Hvorfor får ikke jeg frem jeg måtte designer, ja. Helt forvirret her. Vi skal ha en komboboks. Og den ser vel sånn ut. Ja. Fra tøybel. Yes, rutetabell, yes. Fra, ja. Vi skal fra, så vi regner med at alle stedene finnes her. Next, sortert på fra. Next, ser greit ut. Finish. Det eneste lille dille her er at hvis vi åpner den nå, så får vi litt mange haugen her. Men det har vi sett på før. Vi går inn i Properties her, og så sier vi Data Select Distinct. Da ser det akkurat sånn som vi vil ha det. Yes. Og så går vi tilbake til Design-modus. Og så tar vi kopi av den der greien. Ja. Og så sier vi til. Og nå blir det egentlig det samme, for alle stedene finnes både fra og til. Men vi kan jo egentlig skrive til. Det kunne jo hende at det var en buss gikk bare en vei. Det er lite, veldig lite sannsynlig. Der. Da har vi fått fra. Det er bare class. Ok. Vi har fått en liten feil der. Den fikser vi. Jeg tror vi vet hva vi gjorde feil. Vi må inn og se på den. Ja. Hit. Sending. Da. Det var bare en liten trykkfeil. Haugen sentrum stadion Ytrebygda. Og ja, Haugen, vi har ingen, vi har ikke noen buss å gå til Haugen. Det var litt rart. Vi må lage den sentrum. I morgen, at bussen går begge veier, ellers så blir det få busser der ute i distriktet. Og så skal det være kolon der, siden det er en date. Ja. Jeg er enig i det, sant, at bussen må helst gå begge veier, ellers så blir det lite busser på ett sted. Sånn, da har vi fikset det. Ja, jeg får ikke en refresh på den nå, da. Har du refresh-knappen her? Ja. Ja. Ja, da kom den ned. Nå vil det jo vanligvis ikke være nødvendig, for det vil vi sjelden gjøre det som gjør nå. Den rutabellen er jo mer permanent, denne her skjema. Ok, fra til, hva var det vi skulle gjøre nå? Vi skulle da... Nå går neste bussknapp skal vi lage. Ja. Det høres greit ut. Vi lager en knapp. Altså, når jeg sier cancel nå, så kunne jeg kjørt en sånn wizard som forteller meg hva den knappen skal gjøre. For eksempel, hente neste rekord, og så videre. Men jeg vet at det finnes ingen neste buss. Nå går neste buss wizard. Så du kan ikke trykke cancel, altså. Men jeg får en knapp da. Nå går neste buss. Det vi lager nå, det er jo helt tilsvarende til det som Fjord1 har på sin nettside, og busselskapene har, sant? Enkelt å lage, men... Og den skal hete noe fornuftig. K.
kom neste buss med trykkfeil og alt, event, selvfølgelig, og en klikk. Ja, nå begynner jo det interessante. Først tar vi en feilsjekk. If is null cmb fra, jeg må forresten kalle det det, den call msg box. Sånn, cmb fra dot set fokus må jeg skrive helt ut, for jeg har ikke kalt den. Og så exit sub and if. Sånn, det her gjør vi, for ellers så kan vi få tull ned i programmet vårt hvis vi forventer at det skal være gitt en fra og en tilverdi, og brukeren ikke helt har forstått poenget. Jeg skriver riktig norsk. Tilverdi, cmb til. Og den der exit summen der, ja, fungerer du uten den? Hvorfor har jeg exit sub? Nå er jeg inne i en sub, og jeg har funnet en feil, og da vil jeg hoppe ut. Hvis jeg ikke er med den, så vil jeg få sette nedover her og inn i programmet mitt, og det var det hele hensikten, å slippe å komme inn i programmet med feile verdier. Så exit sub må du ha. Gå ut, gå tilbake igjen. Det blir som å bruke, ikke har trykt knappen da. Men vi kan se hva som egentlig skjer borte i høyre her. Men jeg må bare kalle den cmb fra, og så må jeg kalle den cmb til. Og jo, sånn. Oppgi en fraverdi først. Ja vel, Haugen. Oppgi en tilverdi først. Nå skjer det ingenting. Ingenting skjer. Skal vi kunne reise fra Haugen til Haugen? Nei. Så vi må kanskje ta en sjekk på den også. Inn i koden vår. If. Nå vet du jo at både CMB fra og CMB til har fått verdi. For hvis de ikke har fått verdi, så har jeg tatt en exit lenge før jeg kommer ned hit. If CMB fra lik CMB til den en måte vi skulle kunne programmere det på er hvis du velger fra Haugen, så får du ikke lov å velge Haugen i tilposten. Det ville vært det aller beste. Men det fungerer jo det her også. CMB fra, vi kan ta sett fokus på den. Bare sette kursor i det skiltet, og så exit sub igjen. Så når vi kommer ned hit, når vi kommer til det punktet under her, den linjen her, så vet vi at nå er fra og til oppgitt, og de ikke like. Så da begynner det å se litt helt forlatelig ut. Hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi finne rutetid. Ok. Da sier jeg string SQL er lik select stjerne from rutetabell. Jeg kunne selvfølgelig sagt hva jeg skal ha her, men det er jo en liten tabell, så vi kan godt hente alt. Og så betinger seg ved fra, heter ikke det, er lik, og så anførselstegn for det er string, cmb fra, og det må jeg en viktig, som er anførselstegn på slutten der, and til er lik, og så er det samme greien en gang til, cmb til, og avslutte med et anførselstegn. Ok, der har jeg tenkt. Nå har jeg sagt for eksempel fra Haugen til sentrum. Nå plukker jeg ut fra rutetabellen alle ruter som går fra Haugen til sentrum. Men jeg har ikke tenkt på tid. Det å putte tid inn i en sånn SQL-statement er litt plundret deg. Det er mulig at denne der 2010-versjonen takler deg. Men min 2003-versjon takler ikke på en fornuftig måte. Men det skal vi se det på etterpå. Men nå får jeg i hvert fall de rutene
i min utetabell her. Hvis jeg skriver Haugen sentrum, så får jeg den, og så får jeg den, og så får jeg den, og den. Jeg får alle fra Haugen til sentrum. Yes, da er vi på vei. Så må vi ha et datasett. Og så er det standard. Ja, du while not end of loop close end with. Yes. Nå skal jeg finne den avgangstiden. Jeg skal gå tilbake og se på tabellen. Den avgangstiden, sier klokken er 7.15. Den avgangstiden er større enn 7.15. Jeg har et forslag. Vi sorterer de på tiden. Og så straks vi finner en som er større enn nå, så forteller vi brukeren, denne bussen kan du ta. Ser dere poenget er, vi sorterer på den. Sånn som til viss grad er gjort her. Så hvis vi sier Haugen sentrum, og klokken er 7.15, så den der kan vi ikke bruke. Neste Haugen sentrum 7.30, den er aktuell. Så for å løse denne oppgaven på en smart måte, det her er jo greit. Her ligger dere på C eller D-nivå. Men skriver dere order by avgang, da begynner det ligne på en A her, eller i hvert fall en B. Og så soper vi gjennom hele, og så sier vi if avgang er større enn no, then exit du. Eller du kan selvfølgelig velge å gi svaret her. Jeg tror vi velger å gi svaret her. Ja, vi må finne ankomsttid. Den må vi lete i den andre tabellen. Hvor mange minutter det tar å reise. Men er du i laget en, noe som heter finn ankomsttid. Nei, nå gjør vi det enkelt. Vi glemmer den. Vi sier, nå bare tar vi avgangstiden først. Og da har vi egentlig gjort jobben. Da kan vi close datasettet, og vi kan ta en exit sub. Da er vi ferdig. End if. Hvis ikke, så må vi flytte til neste rekord. Next. Og så hadde jeg allerede lagt inn en loop. Og kommer vi ned hit, så har ikke vi funnet noen. Ingen buss etter dette tidspunkt. Ingen buss. Ja, altså ingen buss. Nei. Kanskje vi skal si siste buss er gått, ser vi. Ok, ideen er, vi plukker ut fra stedet, for eksempel Haugen til sentrum. Hvis avgangstiden er større enn nå, nå er problemet at den er i minutter, og den vil være en hel date.
Vi får se hvordan det kommer til å gå. Jeg er ikke helt sikker, for det der er en... Sant? Dette vil være hele datoen, så vi må sjekke det når vi kommer hit. Vi kan jo forsøke, jeg må kanskje deklarere en del ting her. Din... Altså, disse, akkurat disse datoene er litt kompliserte i Excel. Ser dere litt problemet her? Den tiden er gitt som 0700. Det er gitt som en full dato. Med dag, måned, år, tidspunkt. Så vi må nok sannsynligvis omgjøre den til minutter. Ja? Jeg har ikke sett at du brukte den nå før. Ja, vi har gjort det en gang tidligere, men nå, det stod også i oppgaven, det gir dagens dato. Dagens dato, ja. Ja, men hele datoen. Så det er litt problem at den avgangstiden er bare et tidspunkt. Så sannsynligvis vil ikke det her virke. Men vi ser når vi kommer til det. Og så en ting til. På eksamen så vil jeg se på det her som nesten fullgodt. For det er en deal det vi holder på med nå da. Men vi skal se, debug. Ingen feil. Ok, vi lager den. Det her var oppgave D1. Da skal vi kjøre herligheten. Det kommer ikke til å virke. Fra Haugen til sentrum. Siste busset gått. Ja, det er forresten sant. Jeg er litt dum, jeg. Beklager. Nå er klokken 9:15, og vi har det helt riktig det. Vi må flytte våre timer fra, skal vi se, den må vi bære 8:30. Så denne oppgaven vi må kjøre, vi må jobbe ganske raskt nå for å teste det her. Så alle, den kan være 9. 9. Så hvis vi bruker det inn i neste time, så må vi endre på det her da. Ok. Siste busset gått, sier han, til tross for nå åpenbart er det en feil her, sant? For fra Haugen til sentrum så går den i buss klokken 9. Og nå er klokken 9:15. Så sannsynligvis har vi problemer med no-en da. For vi ser når vi kjører dette programmet her. Så setter jeg en sperre der. Er 08:30 større enn 14.10.2014 08:44? Vi må få tiden ut av det her. Jeg lurer på om du kan gjøre sånn, jeg. Format. No. Hva er det for minutter? HH. Kolon. Er det sånn? Hva? HH-timer. Ja, HH-MM. Ja, forsøk også... Sekunder da. Ja, vi bare forsøker den vi. Ni? Nei. Altså avgang 0900. Nei, jeg tror ikke det virker det her. Skal vi se. Altså her har vi avgangstid klokken 9, som bør være større enn 08:45. Det er den ikke. Da har vi en annen mulighet. Hva den heter den? Date part. Ja.
Så må vi gå og søke på denne datepart, for jeg har glemt hvordan den ser ut. BBA, datepart. Og det jeg er ute etter, HN. Så her velger vi ut året, og her velger vi ut time og minuttene. Egentlig helst ville vi regnet antall minutter siden midnatt, sant? For det blir likevel en... Men vi forsøker den. Vi skal altså... Den får vi bare minuttene, det... Det skulle stått NN i stedet for MM, eller? Skal vi se, date part... Ja, det får du dagene, sant? Og vi vil ikke ha minuttene vi... Ja, vi kan lage... Den er ikke helt den vi vil ha heller. Forsøkte ikke jeg få med det her. Og her ser vi problemet med disse tidene i Excel. Der, ja. Da gjorde de, formaterte de på samme måte begge til, så den blir 0900, og denne her vil bli 0847. Avgangstid klokken 9, det stemmer. Nå er klokken 8:50. Så nå har vi løst den. Så vi gjorde det symmetrisk der og der. Nå har vi fått en enkel rutabell fra Haugen til, fra sentrum til Haugen, klokken 9. Fra sentrum til Ytrebygda, 09:30, stemmer det? Ja. Så nå virker det her. Fleste bussen klokken 9. Er det her grei? Altså det jeg gjorde var å først feilkontroll, så plukket jeg fra rutetabellen fra sted og til sted med en N imellom, så jeg plukket ut de som er aktuelle for denne her, og så sorterer jeg på avgangstid. Og så går jeg rundt i loop. Og så lenge bussen er gått allerede, så glemmer jeg den bussen, tar neste buss. Men jeg tar neste buss ikke gått, og det er at avgangstiden er større enn nåtiden. Det jeg måtte bare gjøre, var å konvertere det her til timer og minutter, konvertere til timer og minutter. Vi ser altså ikke på dato. Rutabell gjelder for alle dager. I praksis kan du rutabell for lørdag og søndag og hverdager, men det er ikke noe problem hvis vi vet å skille mellom lørdag og søndag og hverdag. Så det er greit. Den får ikke vi testet. Vi kan gjøre det hvis vi begynner å fikse litt rutabell. Si at vi har ikke buss til skolen. Fra skolen til sentrum. Der går det buss klokken 07:00, og fra sentrum til skolen så går det en buss klokken 10:11. Dårlig med busser til skolen. Da, hvis vi skal få skole til sentrum, jeg må ta og refresh igjen. Fra skolen til sentrum, da er siste buss gått. For der gikk bare en buss, den gikk klokken 7.
Så det här ser ut till att virka. Men vi har inte gjort hela uppgaven. Det stod ett eller annat här. Här ska vi kunna se på rutinfasen grej. Avgångs- och ankomsttid ska uppges. Så vi har inte uppgett ankomsttid. Den tar vi för pausen nu. Det är väldigt uppspåk av klockan. Den uppgaven här så har gått i klockan med idag. Och så får ni att köra den här senare idag för att testa den. Så virkar den inte för det har alla bussen gått. Men det är nog grejt. Vi får lägga in nya bussar. Vi har avgångstid. Nej, vi lägger in den här vi. Och ankomsttid : och ankomsttid. Det vi har en funktion som heter, ja vi kan, ja, vi blir komplicerat, så vi lagar en variabel som heter ankomsttid, som är en date, och så ser vi finn ankomst, och det är, då har vi avgångstid, och så har vi cmb från och cmb till. Eller vi kunde gärna ha ett fra till, kanske lite grejt. Det är samma, vi är lika. Sån. Så ankomsttid må vi deklarera här. Dim ankomsttid, det är en date. Och så må vi laga den här fin ankomst. Private, och det är en function, man ska returnera en tid. Fin ankomst, och den har då en byval. Avgångstid as date. Den har en byval från as string och en byval till as string. Och vi ska returnera en date. Och hur finner vi, alltså avgångstiden är grej, den är klockan 7.30 för exempel, eller 9 i vårt tillfälle. Vi måste finna ut hur lång tid det tar att köra den ruten fra till. Okej? Okay. Vi måste ha en dim, string sql, string, vi måste ha ett dataset, standardset, srecordset, string sql, är lik, ha, select, och vad heter nu den igen? Hur ska jag? Tid. Sted 1, sted 2. Mm. Select tid från tida. Where? Ja. Yeah. Sted 1 är lik string. Bra. Och sted 2 är lik stringar här fortsatt och till. Men som du kan se, vad visst det omvänt? I den tabellen så har vi varit lite effektiv. Här är det från centrum till högen, men det står inte från högen till centrum. För det är det samma tiden. Självklart kunde jag lagt in här högen centrum 20 minuter, men då är det lite dumt, för då har du de samma datan i två städer och så finner du ut att det tar egentligen 25 minuter, så rättar du bara där och inte där. Så vi må söka bägge vägar vi. Det fixar vi här. Så det är en möjlighet. Jag sätter parenteser runt den. Husk den apostrofen. En annan möjlighet är akkurat det omvante.
Og her bruker vi en oversetning. Ser den fornuftig ut? Select tid from tider, hvor sted 1 er lik fra, og sted 2 er lik til, eller sted 1 er lik til, og sted 2 er lik fra. Jeg synes den der ser veldig bra ut. Altså jeg brukte en eller-setning, sant? Eller den ene, eller den andre. Men alternativ var selvfølgelig å legge inn dobbelt opp med sånne tider. Set, standard set, lik current db.openrecordset string sql og så vid standard set. Ja, if end of file then og baby critical, eller får du en sånn stygg bjelleklang. Ok, det er ikke nødvendig å programmere den. Men altså, brukerne legger inn data, vi programmerer. Her har brukerne glemt å legge inn data for en rute. Da er det en systemfeil. Så vi må gi beskjed om det. Ok, nå har vi fått en tid, og da sier vi at finn ankomst. Nei, vet du hva? Beklager, vi tar vekk den. Vi kaller den finn kjøretid. Det er ingen vits å overføre den parameteren, og da sier vi at finn kjøretid er lik den tiden vi nettopp har hentet. Ja. Og så burde vi kanskje close det datasettet før vi tok exit-funksjonen. Og da tar vi en close envid, og da returnerer vi en kjøretid. Ok, da skal den hete den. Da fikser jeg den der, og så sier jeg finn. Jeg trenger ikke den parameteren. Og ankomsttid vil da være kjøretid. Hva faen er date add? Ja. Jeg må se litt mer på date add. Jeg bruker det hele tiden, men jeg husker ikke hvordan de virker. Vi ser. Minute. Yes. N. Da har vi det. Vi skal regne med minutter. Og number, det er fin kjøretid, det er tall. Og date, det er avgang. Ha! Da tror vi har den. Ingen kompileringsfeil. Vi kjører det her. Imponerende. 20 minutter. Vi kan reise fra sentrum til ytrebygda. 70 minutter kjøring. Det virker. Får du til å få summen der også? Hva? Får du til å få summen der også, antall minutter? Ja, den har vi regnet ut
her. Altså, hvis du tenkte på, vi kunne godt skrive ut hvor mange minutter det vil ta, men det er den vi har regnet der. Finn kjøretid. Vi kan kjøre den her nå, så kan vi se hva som skjer. Tar vi den ytre bygda som vi nettopp har tatt. Det går en buss 9.30, og klokken er nå 9.01. Så det går bra. Den tar vi. Så her kaller jeg date add. Den tar de minuttene som det der evaluerer til, og legger til avgangstiden. Avgangstiden er 9.30. Hvor mange minutter er det her? Jo, fin kjøretid skal regne ut det. Den må da returnere et heltall, og det, denne returnerer en date. Den skal egentlig returnere en integer, men det går bra likevel. Nei, man kjører en gang til. For jeg endret, først var jeg tenkt å ta det her som en, men nå skal denne returnere en integer. For her skal vi ha en number, og her skal vi ha en date. Men altså, han klarte jo det uansett da. Ok. Select tid for en tid da, hvor sted 1 er lik sentrum, og sted 2 lik ytre bygda. Skal vi se på den tabellen vår. Vi har ikke sentrum ytre bygda. Så den vil vi aldri finne. Men, vi har tenkt på det. Derfor har vi den andre muligheten her. Sted 1 er lik ytre bygda, og sted 2 lik sentrum. Den finner vi. Er vi kommet til slutten av filen? Nei, vi har en rekord her, så det er ikke feil. Kjøretiden er 70 minutter. Vi returnerer den. Og ankomsttiden blir da 10.40. 70 minutter pluss 09.30. Er det noen spørsmål til det her? Så det lure er å løses akkurat som jeg gjorde. Først regner du bare avgangstid, som jeg egentlig bare plukker ut fra tabell, og så etterpå så lurer du på hvordan du klarer denne ankomsttiden. Men finn kjøretid, det var smart å lage, den finner kjøretiden mellom de to stedene. Den er selvfølgelig helt uavhengig nå på dagen du kjører, sånn som vi har definert det. Så den tar 70 minutter å legge til, i vårt tilfelle 9.30, og så får han 10.40. Nå får vi systemfeil. Det får vi hvis vi tar vekk den. Kjøretid mellom sentrum og ytre bygda eksisterer ikke. Og da blir selvfølgelig denne bare tull. Ja. Det samme er hva vi skriver ytre bygda sentrum, eller sentrum ytre bygda. Så da har vi sjekket det til med systemfeilsjekken vår. Da, i neste time, skal vi se på oppgave D2. Her vil det være. Fra Haugen, vi skal for eksempel fra Haugen til stadion. Da sier han fra Haugen klokken 7 til sentrum klokken 9.20. Fra sentrum 9.30 til stadion klokken 9.55. Her har vi overgang. Det blir jo som vi gjør nå. Vi finner første avgangstid. Når vi har funnet den, så må vi regne ankomsttid til sentrum, og så må vi gjøre det på nytt igjen, men nå fra sentrum og så ut. Det der fikser vi. Så vi skal bruke den oppgave D1. Jeg tar en kopi av den. Men det som vi gjorde som hele oppgaven her, skal vi nå lage som en funksjon eller prosedyre som vi har, vi kan bruke om igjen. For jeg skal bruke den to ganger. Altså, ideen er, vi har laget et program som det vi har gjort, hvis vi tar eksempelet på Haugen her,
sentrum. Det vi har gjort i oppgave 1, det er å lage et program som finner når neste buss går her, når den går tid, og vi har regnet ut ankomst. Og det funker bra så lenge vi bare skal kjøre med en buss. Tiden er første tid etter nå. Første avgangstid etter nå. Og så finner vi første rute. Når vi skal se på den der, så er det ikke første avgangstid etter nå, men det første avgangstid etter ankomst. Så vi tar det programmet her, som var egentlig finn første tid etter nå, og så oppgiver den tiden som parameter. Første tid etter denne tiden. Og første gang er det nå, og andre gang er det ankomsttiden til sentrum. Slik at han kan få lov å skifte buss og gå videre. Men det tar vi i neste time. Og da har vi holdt på lenge, så vi tar pause til 16:30. Da skal vi gå av den. Og så tar vi neste oppgave i neste time.